Nå skal vi se på regulatorsyntese ved hjelp av modellfrie metoder, da spesifikt Ziegler-Nichols-metodene og Åstrøms autotuning-relé-metode. Så først vil vi bare se litt kort da på såkalt ytelseskarakteristikker og ikke minst metrikker. Så tanken her er da, hvis du skal lage en regulator eller skal sette den og tune den, hva er det du ser etter? Hvordan kan du karakterisere ytelse? Og ikke minst, hvordan kan du faktisk da på en sett og vis faktisk måle det? Og da skal disse metrikkene komme inn. Så en måte det er jo å se på dempning. Her mangler jeg selvfølgelig en M, dempningskarakteristikker. Så for eksempel hvis vi har de typiske sprangresponsene, vi vil få en eller annen gått til en referanse, så hvis systemet er veldig overdempet, så får vi en veldig sløv respons. Er det mulig, så er jo alltid kritisk demping veldig fint, men ofte også så er vi veldig fornøyd med å få en med litt oversving og rask innsvinging, så typisk sånne 1-4 karakteristikker for eksempel som Ziegler-Nichols er ute etter. Så det er jo en måte å karakterisere det på. Det er også det vi kan se på, det er jo litt relatert til akkurat disse tingene, da, men det er da også igjen innsvingning og responstid, så responstiden er jo egentlig hvor fort vi nærmer oss denne kurven, hvor fort vi kommer nærheten, og så har vi da den siste som er da innsvingningstiden, så her døde nesten ikke svingningen ut, mens denne her ved en oversving også veldig raskt dør svingningen ut, da får vi en raskere innsvingningstid. En annen type måte som er relatert til dette for å da måle ytelse, det er såkalt ytelsesmetrikker. Så vi har rett og slett et annet uttrykk som vi prøver å bruke, enten da for å se okay, hvor godt fungerte regulatoren vår, men vi kan også bruke de faktisk til å lage regulatorer. Vi skal ikke se på det i dette faget, men det er en mulighet som er vel verdt å vite om at man kan bruke disse til det også. Så den vanligste, det er såkalt IAE-metrikken. Så metrikk er jo bare et mål på størrelsen på noe, og i dette tilfellet, det vi da har en metrikk som måler størrelsen på feilen som den går. Rettere sagt, så hvis vi tar det på norsk, så er det integral av absoluttverdien til avviket. Så da har vi I og A-en, og så har vi E for error, da, som det er avviket. Så den er rett og slett denne metrikken, det er da et eller annet tall. Det er et positivt, eller kan i teorien være null hvis du starter med null avvik, men det er som regel et positivt tall, som vi helst ikke vil skal bli uendelig. For det er tanken da at vi rett og slett da tar absoluttverdien av E og summer opp den for all fremtid. Så hvis vi da har at blå her er innsvingningsforløpet vårt rundt den referansen som er den dottede røde linjen, så er jo da feilen, det vil jo være, altså avvik vårt E, det vil jo til et visst tidspunkt være denne avstanden mellom blå kurven og den røde. Men E vil jo ha et fortegn, men hvis vi tar absoluttverdien av den, så vil jo da den alltid forbli positiv. Så det denne her metrikken gjør, den rett og slett bare summerer opp arealet innen alle disse grå arealene, helt til tiden uendelig da. Som regel, hvis du bruker den her for å måle ytelse, så bytter du ut uendeligen her med en eller annen T, som da er eksperimentlengden din. En annen vanlig ting å se, det er rett og slett at vi i stedet for bare absoluttverdien, så bytter vi ut med kvadratet. Altså, her har jeg skrevet det på formen E i A-en, men det er jo akkurat det samme som bare E i A-en. Så den kalles da ISE, hvor S-en da står for square, altså kvadratet av avviket. Den har da litt mer at desto større E er, desto mer vektner den, altså desto lengre unna referansen den er, desto mer har den å si. Men igjen, når vi er veldig nærme, altså feilen er når E er et sted mellom 0 og mindre enn 1, så vet vi jo at da for eksempel en halv, så hvis da hvis vi har da E er lik en halv, så har vi jo det at da E i A-en mindre enn absoluttverdien til E, ikke sant? Så det er også da, den bryr seg ikke så om hvis vi er i nærheten av referansen, men hvis vi er langt unna, da er den veldig kritisk til responsen. En annen også er ITAE, og da er T-en den betyr for tidsvektet, altså nå dukker det opp en T her. Og har vel jeg rett med å drage her, at der skal det ikke være en toer, der skal det bare være sånn. Tanken der er det at T blir jo større desto lengre tid det går, og det betyr bare det at vi vil passe på at vi kan tåle litt avvik i starten, men når tiden går, da skal vi virkelig ha litt avvik. Helst da skal avviket allerede ha blitt null relativt fort. Man tror vi vekter mer fremtidige avvik. Noen ganger også at ikke så mye kan bruke det til å måle ytelse i ettertid og eksperimenter også, men nå har den her spesielt mye brukt til regulatordesign, ikke minst LQR, som er kanskje noe dere har hørt om.
Så jeg kalte den IQC for Integral Quadratic Cost, eller kvadratisk kost, hvor vi da også tar hensyn til hvor mye pådraget vårt er. For ofte så har vi jo ikke lyst til å bruke for mye pådrag, så da kan vi ta, er det vanlig å ta kvadratet av avviket vårt, og av hvor mye pådrag vi bruker. Eventuelt kan vi også da ta differansen fra pådraget vekk fra en eller annen nominell verdi som vi trenger å opprettholde. Det er også en mulighet. Så den her er da som sagt også mye brukt for å designe regulatorer. Det er til en viss grad disse andre også. Men de er også veldig nyttige. Som sagt, hvis du da bytter ut disse uendeligene med en T, sånn at for eksempel ta her da vi bytter ut T, sånn at vi kan da kjøre et eksperiment over en tidshorisont store T, og så ser vi hvor stor er denne kosten. Og hvis det var litt stort, så kan vi prøve å endre parametrene våre og se om vi kanskje får en litt bedre respons. Så neste punkt på listen, det er Ziegler-Nichols-metodene. De kjenner dere sikkert godt fra før, i hvert fall den lukkede sløyfe-metoden, men det er også en til som kanskje er ukjent for dere. Så de er, som det står her, kanskje de mest kjente, og antagelig også de mest brukte PID-innstillingsreglene. De har vært her for lang, lang tid, fra Ziegler-Nichols, det var 1942 de skrev artiklen sin, hvor de foreslo noen disse reglene. Men de har noen ting som ikke gjør dem til de beste metodene nødvendigvis. Så de har for eksempel som punkt 1 her, de er ganske aggressive for mange prosesser, som kan føre til ganske store svingninger og oversving. De inneholder veldig liten mulighet til å faktisk endre på responsen. Du kjører noen eksperimenter, og da får du parameterne, bang, smash, du kan ikke gjøre så stort. Du kan ikke for eksempel prøve å si at, endre på noe for å si jeg vil ha en veldig robust regulator, eller jeg vil ha en med veldig høy ytelse. Du får det du får ut fra eksperimentene. Og så for prosesser som er av typen ren tidsforsinkelsesprosess, så gir i hvert fall lukket sløyfe på Ziegler-Nicholson som er en PID. De fører til ustabilitet, og bare med en PI de vil gi svært dårlig ytelse. Så med andre ord, det finnes da en type prosesser hvor disse i verste fall blir ustabile, men de kan også da gi deg dårligere regulatorer enn du kan få fra tilsvarende metoder. Så første er da Ziegler-Nichols' åpne sløyfe-metode. Her vil jeg at dere skal passe litt på når dere ser metodene. Jeg tok utgangspunkt i en av de mest kjente reguleringsteknikk-bøkene for å skrive inn denne metoden en stund tilbake, men når jeg skulle forberede denne videoen, så skjønte jeg ikke det kunne umulig være riktig. Jeg gikk og sjekket i boka, men det var fortsatt rart. Og det, etter å ha sett i originalen artikkelen, så ja, jeg har ikke det var feil. Så jeg har måttet gjort mye endringer, så her står jeg litt senere på kvelden enn jeg skulle ønske, med litt hissig fru som ikke liker at jeg bruker kvelden på dette her. Så bare vite at jeg ikke stol blind på alt dere ser, selv i meget kjente bøker. Selv disse metodene her kan være skrevet ned litt feil. Jeg skal ikke si så mye hva feilen er akkurat her nå, men den var relatert til hvordan du leser av sprangrespons som vi skal se på. Ok, så metoden den går som følger. Vi setter kp lik 0, t like integralen lik uendelig og ingen derivattid. Så setter vi et sprang i pådraget, så vi skrur regulatoren over i manuell, da, kan du si. Så det kan være du gjør det via det nominelle pådraget ditt. At du tar fra 0 til 1 er egentlig ikke så viktig, men vi tar bare antar det her for enkelhets skyld. Det du får en eller annen sprangrespons, her som en eller annen S-kurve, som går til en eller annen stasjonær verdi. Den vil jo avhenge av forsterkningen, og til en viss grad eller også av sprangstørrelsen hvis du har noe annet enn igjen. Det vi skal lese her, det er at vi tar i vendingspunktet, så drar vi tangenten, som vi har sett på ved sprangresponser før. Og da måler nummer 1, vi skal ikke bruke tau, men den kan vi da finne som før, hvis vi vil bruke det her til modelltilpasning, men det er ikke vårt mål nå. Vi tar i stedet for nå, måler når denne tangenten krysser den horisontale tidsaksen, og da tar vi avstanden fra origo til dit, som da den effektive tidsforsinkelsen theta. Men vi fortsetter videre, helt til den krysser den vertikale y-aksen, og da blir det et eller annet punkt negativt nede her, og så måler vi avstand opp dit, og det definerer den som a. Og det er denne a-en og denne theta-en som vi skal da ta og bruke. Så når vi har disse som midt i figuren, så kan vi bare sette de inn i denne tabellen her, som Ziegler-Nichols har vært så snille å gi til oss. Og voilà, så får du noen PID-regulator, eller PI, eller hva enn du måtte ta.
Så var litt fort om noen fordeler og ulemper med denne metoden. Dette er på ingen måte en utfyllende liste både for ulemper og for fordeler. De er bare noen jeg har tatt fra hverandre, blant annet Seborg, men også noen av mine egne. Så ikke, det blir en litt lengre liste med ulemper, men ikke ta det at den er så horribel, denne metoden, da. Først og fremst, den hovedfordelen er det at den er enkel. Som alle sprangresponstester, så er det relativt greit. Du kjører en test, du leser av noen verdier, og voilà, så får du da disse parametrene. Men vi begynner på ulemper. Så nummer én, vi krever jo at prosessen må være asymptotisk stabil, sånn at den går mot en verdi, og vi får noe som ser tilnærmet ut som en sprangrespons, ja, typen S-formet, som en andreordens eller som en førsteordens. Vi har ikke noen store oversvinger og den type ting. Den utføres i åpen sløyfe. Det betyr at vi mangler, at vi kan ikke ta hensyn til visse ting som si forstyrrelser inntreffer på systemet. Vi kan ikke ta hensyn til aktuator og sensordynamikk i samme grad som vi kunne hvis den var i lukket sløyfe. Og den vil også fort være, hvis det er et ulineært system, som det nesten alltid er, så vi jobber ofte nært et arbeidspunkt, da er det jo nært nok lineært til en viss grad. Men hvis vi da har litt for store sprang, eller vi går i en feil retning, så kan dette påvirke responsen veldig mye, og det da vi leser av det har egentlig ikke veldig mye hold i virkeligheten. Det kan også være, når vi har denne metoden, så kan den også være svært følsom for kalibreringsfeil hvis du har kontinuerlig, altså hvis du har satt deg ned og laget en elektronisk krets som skal tilsvare regulatoren din, i det drøyeste tilfellet i hvert fall, og du ikke har kalibrert den riktig, så vil du da, når du setter inn parameterne, så vil du da kunne få ut noe ganske annerledes enn det du kanskje hadde forventet. Sist, men ikke minst, det har vi var litt før også, men regulatoren bestemmes jo bare av disse to parametrene, A og Theta. Men for eksempel en førsteordens pluss tidsforsinkelsesmodell, den har tre parametre. Den har jo da både forsterkning, tidskonstant og tidsforsinkelse, en vakker Theta det der. Og at vi da skal kunne bare bruke to parametre til å bestemme alle førsteordens pluss tidsforsinkelsesprosesser, eller for å virke for alle sånne prosesser, det gir ikke veldig mye mening. Så med andre ord, det betyr det at denne metoden, den vil nesten per definisjon da bare fungere for visse type systemer. Men siden det er en sprangrespons-metode, så er jo det å kjøre en sprangrespons, og i stedet da bruke og avlese, og i stedet bruke metode som SIMC, det vil være antageligvis et bedre alternativ generelt sett. Så er det da den lukkede sløyfemetoden. Den er dere nok godt kjent med, men la oss suse gjennom den allikevel. Så vi da, som før, vi setter integraltiden til det uendelige, så vi skrur av integralleddet og samme derivatleddet. Og så setter vi Kp til en eller annen liten verdi, k lille k. Det skal ikke være den kritiske forsterkningen, er den vi leter etter nå. Som vi da skal gradvis øke til vi får stående svingninger, ikke sant? Så vi starter da med å sette et lite sprang i referansen, så vi er ved en eller annen verdi, og så setter vi til en liten positiv konstant. Det trenger ikke være kjempeliten, men være stor nok til at vi får et betraktelig avvik. Og så øker vi denne kk-en vår, til vi ender opp med at vi får at utgangen vår får stående og repeterende svingninger. Helst så pene og ryddige som vi ser på figuren her. Å få til det i praktisk sett på et ekte system er helt utrivielt, så som regel må vi bare finne ut noe som er tilnærmet likt. Helst kanskje det at disse svingningene er så vidt dør litt ut, i motsetning til øker. Men som sagt, ideelt sett så vil vi ha det sånn som det her. Og det vi da gjør, vi leser av periodetiden på disse svingningene, altså hvor langt vi går fra topp til topp, fra bunn til bunn, eller fra kryssning mellom to kryssninger. Så ikke mellom den og den, men mellom den og den. Og da har vi da denne KK og denne TT-en, og det er bare plug and play inn i Ziegler-Nichols-tabellen som følger for å velge da den regulatoren man vil ha. Så igjen, her trenger man bare én test for å velge parameterne. Igjen, ikke utfyllende lister er det her, men bare noen få punkter, så bare vel verdt å huske. Denne gang så gjøres jo testen i lukket sløyfe, så vi har en proporsjonal regulator koblet inn, og den da tar også hensyn til dynamikk, både i aktuatorer og sensorer, som kan gi en litt mer nøyaktig, helhetlig modell. Men for å faktisk bruke metoden, så må vi helt ideelt sett i hvert fall få til stående svingninger med kun en proporsjonal regulator. Og det er ikke alltid mulig for veldig mange systemer. Ikke minst, så vi starter med en liten K, og så skal vi prøve å finne den riktige K-en som gir oss disse stående svingningene. Og det kan være en prøvelse å sitte der, det kan ta lang tid. Det er ikke sikkert systemet ditt har veldig rask dynamikk, så det kan ta år og dag før det faktisk skjer stort.
Og en litt sånn skummel ting med den her er at vi tar systemet helt i stabilitetsgrensa, og så betyr at når vi får stående svingninger, så er jo vi helt i kritisk stabilitetsland, og det er et sted vi ikke liker å dra prosesser. Så derfor veldig mange prosesser er det rett og slett ikke trygt å bruke den metoden her. Og ikke minst, vi vil også utsette for store svingninger, og det er jo ikke alle prosesser som liker det heller. Som med den forrige, vi har bare to parametere som vi leser av, som skal bestemme regulatoren. Førsteordens pluss tidsforsinkelsesmodell, den har tre. Med andre ord, den skal ikke kunne fungere godt for en stor rekke av prosesser. Så alternativ her da, for å få rikhet og utnytte lukket sløyfe, men få litt mer muligheter. Nummer én, det er da denne Skogstads lukkede sløyfe vi så på her en gang, f.eks. kombinert med SIMC eller en annen regulatormetode. Og en annen, det er relé-metoden som vi skal se på nå, hvor vi slipper å ta systemet helt i stabilitetsgrensen. Så det vi skal se på nå, det er en metode som er inspirert på til en viss grad av denne Ziegler-Nichols-metoden, i at den skal skape stående svingninger. Men måten det gjøres på er ganske annen. Så det er en metode av Åström og også Heggelund, hans kompanjong, som ofte også kan brukes som en autotuningsmetode. Altså du kan rett og slett bare trykke 'autotune', og systemet tar seg av resten, finner parameterne helt på egen hånd. Så tanken er da at vi kobler ut PID-en vår, så her har vi en bryter, og vi kobler på denne grenen isteden, for det her leddet er en såkalt av-på-regulator med hysterese. Så mer om hva det betyr om litt. Men tanken med den her er at vi da, når fortegnet på avviket vårt bytter, så endres også hele den regulatoren her. Den hopper fra si minus 1 til pluss 1, og så når den endrer 1, så hopper den til minus 1. Hysterese betyr bare kanskje at det er litt treghet, at vi må litt over endring før vi bytter igjen. Og det fine med det her er at det da skaper disse grensesvingningene, som vi da kan bruke til å lese av verdier, blant annet periodetid, og vi kan også måle den kritiske forsterkningen, eller estimere den. Og fra der så kan vi for eksempel da bruke Ziegler-Nichols-tabellen, eller vi kan også da bare bruke metoder som vi kan tilpasse dens respons, og prøve å bruke andre metoder også. Så fordeler her er at vi ikke trenger å ta systemet til stabilitetsgrensen, da, som ved Ziegler-Nichols. Altså denne relé-tingen, den kan faktisk ha ganske lav amplitude, og det at vi får grensesvingninger, eller stående svingninger, betyr ikke at vi er på stabilitetsgrensen. Og som nevnt, det går faktisk an å automatisere hele prosessen, såkalt autotuning, altså automatisert tuning, som da kan være veldig nyttig, spesielt hvis man har veldig mange sløyfer og måtte ta hensyn til. Da kan man trykke en knapp, og voilà, så får du regulatoren helt på egen hånd. Så la oss gå gjennom prosedyren da, for hvordan man gjør det her, enten for hånd eller om du skal implementere det som en automatisk tuningmetode. Så man starter med å bringe systemet til ro ved arbeidspunktet, så den ønskede referansen. Så enten du kjører den dit i manuell modus, prøver deg fram, eller du har kobla på en OK-ish enkel PID som du har tatt for hånd, som tar deg dit og holder systemet. Og det, når du har fått den dit, så starter du, kobler du over til relé med hysterese. Så det vil si da at U er jo da pådraget, det måler vi langs her. Og hvis vi da er for eksempel at vi hadde oppe ved Y her, og nå antar jeg referansen er null, da, bare for å gjøre det enkelt. Så med andre ord, vi skal endre fortegnet på U når vi krysser aksen her. Men hysterese, det er rett og slett bare at ok, vi krysser. Så her, når vi går fra her, så er jo på denne siden så er Y positiv, og på denne siden er Y negativ. Men for at hvis si det var støy, da, så når vi kom hit, så kunne jo kanskje da, hvis det var mye støy på målingene, kunne kanskje hoppa tilbake dit, og vi da plutselig fått en veldig brutal endring i pådraget. Så i stedet så da har vi denne her at vi må gå hele veien hit. Vi må komme hele veien hit, og da brått hopper pådraget fra hit helt ned hit. Og da forblir det konstant helt til vi da kommer bort hit igjen. Altså vi krysser, så Y bytter fortegn, men vi må gå en der, sånn, kall det en sikkerhetsmarginbredde epsilon før vi igjen hopper opp. Amplituden på hoppet, så altså hvor mye vi endrer, så her er vi fra en verdi, så her er D, verdien D, hopper vi ned til minus D her. Så det her vil være da minus D, vakkert. Og det her da vil være D bortover der.
Så det er hele tankegangen, at vi da måler det. Og så selvfølgelig, hvis du har med en referanse, så vil jo da istedenfor det her være null. Det kan jo være R, altså verdien. Hvor voldsomt så vanskelig skal være det da? Det der er da verdien, referanseverdien, eller om arbeidspunktet ditt, hvor du da måler positivt eller negativt avvik, da. Og det du da gjør, at du øker denne D-en din, kanskje automatisk hvis du har laga deg en autotuner, til da grensesvingninger med en amplitude A oppstår. Så du så de røde dottede linjene som er her, det er da denne her pådraget du får ut fra dette relet med hysterese. Det har igjen en høyde amplitude D. Og når du da har laga det stort nok, så skal det da begynne å generere slike svingninger som det her. Får du det, så det du da gjør, du vet hva D-en din er som har skapt dem. Du måler da hva periodetiden, litt som med Siegler-Nichols, hva er periodetiden til disse svingningene. Du har da enten muligheten til å gjøre det sånn som her, måle f.eks. en topp, eller å telle en krysning, den driter du, neste krysning, det kan være en mulighet. Men du kan også se på toppene på pådraget, ikke sant. Det også vil gi deg, for det som skjer er at du får en faseforskjøvet, som regel i hvert fall, tilnærmet faseforskjøvet med 180 grader utgangssignal i forhold til disse svingningene. Siste du trenger, det er da høyden, amplituden på disse grensesvingningene som oppstår, som vi også gir symbolet A. Når du har det, har disse målingene, så har du denne periodetiden T, og så bruker du denne formelen til å regne ut den kritiske forsterkningen KAK. Så det er da 4 ganger amplituden til relieet delt på pi ganger amplituden til grensesvingningene. Og fra det kan du da enten prøve å tilpasse modell, men du, som regel så bruker man bare da denne Siegler-Nichols-tabellen som vi har sett før, til å velge ut parametere. Og som sagt, hele denne prosessen kan du ganske rett automatisere. Og denne D-en, den vil være vesentlig mindre, skape vesentlig mindre pådrag og være enn hva du trenger med en Siegler-Nichols med proporsjonal regulator. Og du vil være temmelig langt unna stabilitetsgrensen, i motsetning til hva du må med Siegler-Nichols. Jeg burde også si da at her har vi jo også, vi har med en hysterese. Grunnen til vi har hysterese er som sagt det med støy. Så du vil gjerne ta den som liten du kan. Og det vil være da støyavhengig. Så du må passe på da at den må være liten, for da, jeg skal forklare mer om senere, den bør helst være liten, men du må være så stor at støyen ikke gjør at du får veldig sånn vibrerende, at den plutselig ikke hopper fra hit og så opp igjen, og altfor hyppig. Du vil at det skal være denne bredden imellom dem som du ser her. Altså du ikke får falske hopp pga. støy. Problemet med det er å ha denne epsilon litt for stor, er at den egentlig påvirker den kritiske forsterkningen KK. Altså den formelen vi har her, er egentlig uten hysterese i det hele tatt. Så da, egentlig må vi passe oss med den epsilon. Ta den så liten du kan, men vi bruker bare det her. Det finnes uttrykk som tar høyde for det, men det blir litt forbi dette faget her. Dere kan se originalartikkelen som er vist nede her, Åstrøm og Heggelund, hvis dere skulle få lyst til å prøve å se på hvordan det ser ut selv. Så bare la oss se litt fort da på fordeler og ulemper med denne relé-metoden. Igjen, det er ikke en utfyllende liste på noen måte, det er bare noen punkter som man kan ta hensyn til, da. Så denne metoden har jo den fordelen at den er enkel, i at den trenger bare én enkelt test som egentlig kan la seg selv regulere. Den er som regel mye lettere å få til disse stående svingningene med dette relé hvis du gjør det for manuelt, enn hvis du prøver Siegler-Nichols' lukkede metode. Som vi husker må trø er denne prøve- og feilmetoden som fort blir litt slitsom. Amplituden til prosessutgangen òg kan reduseres ved å redusere denne reléamplituden D så liten vi kan med oppstå stående svingninger. Så det er da har vi en mulighet å prøve. Så kan vi få disse så små svingninger som mulig for å ikke forstyrre prosessen unødvendig. Det er ikke sikkert vi kan ha dem så lave, altså få amplituden til prosessutgangen så lav under et akseptabelt nivå, og da er det kanskje, må vi se på andre metoder for å tune. Sist, men ikke minst, den viktigste av den prosessen er ikke tvunget til en stabilitetsgrense.
Det var ikke den siste, tydeligvis. Den eksperimentelle testen kan relativt automatiseres, som sagt. Det er en viktig ting. Altså, du kan trykke en knapp, og voilà. Så, nå sier jeg voilà mange ganger i denne videoen her, men du trykker en knapp, og magi skjer, forhåpentligvis. Det er ikke nødvendigvis at det er akseptabelt å utsette trege prosesser for slike svingninger. Med andre ord, altså sånn, hvis du har en prosess med veldig treg dynamikk, så kan du få år og dag lange svingninger som pågår i det uendelige før du får bli ferdig med denne prosessen. Du må passe på forstyrrelser, for forstyrrelser kan påvirke disse amplitudene. De kan, rett og slett, du får disse grensesvingningene, og de kan være litt forskjøvet hvis du har forstyrrelser. Så det er noe vel og verdt å passe på. Og det samme gjelder også det hvis du tar et, hvis du prøver deg, ikke har kjørt prosessen til det ønskede referansepunktet, du starter et annet sted, så vil du også kunne fort få forskjøvede og grensesvingninger som ikke gir deg riktig, hvor du ikke kan lese riktig svar. Igjen, vi bestemmer, i hvert fall når vi brukte Sigmund-Mikkels-tabellen, basert på bare disse KK og disse TN-ene. Hvor de kommer fra er jo interessant i seg selv. De er kritiske punkter på Nyquist-kurven. Det skal vi se på mer i frekvensanalysedelen. Så man kan bruke dette også til en viss grad å modellere systemet og prøve andre metoder. Men som det er vist her, så er jeg faktisk litt usikker på, det må jeg faktisk innrømme, om du kan utnytte mer. Da må du eventuelt bruke mer informasjon. Men uansett, den metoden vi ser på nå med Sigmund-Mikkels-tabellen, da igjen har vi problemet at neppe vil passe godt for mange prosesser, siden det bare er bestemt fra disse to parametrene. En annen ting er jo at det er, jeg er litt usikker om patenten har gått rundt, men før så var denne her da under en patent, så dere må være litt forsiktige med å sjekke hvis dere skal prøve å implementere den selv ute i industrien, om dere faktisk har lov til det. De finnes på denne her, og tilsvarende metoder finnes på veldig mange regulatorer man får kjøpt fra forskjellige produsenter. De har sine egne. Noen kjører denne, jeg lurer på om det er ABB som kjører, ja, det er kanskje ikke den ABB. Ja, uansett, det er i hvert fall noen som kjører denne metoden, i hvert fall en variant av den, men de kan da ha patent på den, så med andre ord, du har kanskje ikke lov å bruke den. Jeg burde kanskje ha sagt også at det er jo altså ikke ideelt å bruke relé-regulatorer, altså regulatorer som gir pådrag, whoop, og så går du dit, og så whoop, ned. Så brå endringer, det er ikke alltid, selv om vi har mer som puls, så kan det uansett være veldig, det er brutalt på sett og vis. Selvfølgelig den ekte ventilen for eksempel, den vil jo se mer sånn, og så vil den type sånn, vi har jo ratebegrensninger som regel. Så vi ikke har fått sett så mye på, men det er jo noe som vil påvirke dette, og vil faktisk kanskje også kunne ødelegge for metoden da. Det vi skal gjøre nå, det er å rett og slett hoppe inn i Simulink og MATLAB og kjøre noen eksperimenter hvor vi skal finne parametrene til en prosess fra disse metodene vi har sett på. Så her har vi en prosessblokk, en eller annen hemmelig sak inne der. Det er en ikke så altfor krevende overføringsfunksjon med en tidsforsinkelse, det jeg vil si om den. Men det vi da er interessert i er at vi vet jo ikke noe om dem, så vi da skal bruke disse modellfrie metodene til å utlede parametre. Så her oppe har vi en PID-regulator på parallell form med et derivatfilter, som dere ser. Den kan vi skru av og på, så vi kan bytte til relé-metoden når vi ønsker det. Og vi kan også nede her bytte også til et sprang, så da vi kan også bruke denne sprang-respons-metoden. Så for å gjøre ting tydelig, så har jeg laget også et MATLAB-skript hvor vi kjører alt sammen, så vi kan sette hva startreferansen er og sette et sprang til den ved en viss tid, simulasjonstid, PID-parametre, derivatfilter, lagt på der den lille derten der, bare for å være sikker at hvis vi skrur av derivatfiltret, så gir ikke det oss noen problemer. Så bruker vi da den alfa-varianten, altså vi tar da filterkonstanten som derivattiden ganger 0,1 i det tilfellet, så det er den vi ofte har kalt alfa. Så kan vi også sette relé-metoden, så dens amplitude D og hysteresebredden også om ønskelig. Kjører bare en simulering av dette Simulink-modellen, og så lager vi noen plots. Så vi skal starte da med å se på denne sprang-respons-metoden. Da er det som sagt denne her sprang-respons-metoden til Sigmund-Mikkels. Vi starter da med å skru på denne bryteren, så den da er at vi kjører et sprang. Så sier vi har skrudd over til manuelt modus. Spranget, det er da startet med verdien 0 over tiden 0, så går det fra 0 til 1, for ekkløp skyld.
Så da er det bare å gå til MATLAB og trykke play. Så det vi da fikk, det var denne sprangresponsen her, som jeg nå har klippet ut og gjort klar for oss. Så det vi da må finne, det er denne tangentlinjen. Så la oss ta på denne her gigantiske linealen vår, og det må vi prøve å finne vendingspunktet, altså det da går fra. Så her for eksempel så ser vi at her er kanskje tangenten her, men den er fortsatt blir brattere og brattere opp til et visst punkt. Kanskje her. Og etter det punktet her, som er sånn ca. 53 grader nå, så begynner da tangenten å synke i verdi, altså dens helningsgrad. Så det er vel rundt her kanskje et sted. Kanskje ikke så aggressivt. Der. Kanskje vi sier enda litt til, tror jeg. Der. Så da kan vi tegne opp den. Bruker vi lille her. Sånn. Og så trenger vi også disse. Oi sann. Hjelpes meg. Passer på at jeg holder over når jeg snurrer rundt. Sånn. Så trenger vi da stasjonarverdien. Bytte penn her. Det er da denne uendelige linjen. Og så trenger vi også da denne for å finne krysningspunktet. Kan jeg ta svart? Sånn. Så krysningspunktet med nullinjen, det er cirka da her. Fjerner jeg denne her linjalen vår. Så da vet vi at her var cirka da vi krysser null. Så da kan vi måle avstanden hit til hit. Det er da vår theta. Så er vi nede her. Da hadde vi denne, skal vi ta kjøre den oransje tingen der. Cirka der krysser vi. Så da er avstanden det her. Det er da, det gjør da sliter skjermen min A. Tenker ned her, så har vi jo da sånn cirka at theta kanskje var lik 1,3, mens denne A-en vår, den er lik 0,17 cirka. Så jeg påstår da at hvis vi setter inn i ZN-tabellen for en PID-regulator, så får vi det uttrykket vi har her. Så jeg hadde også vært i Simulink, skrudd over til en PID-regulator. Så la oss trykke play og se hva som skjer. Og sånn ble responsen da. Ei, ei, ei. Systemet ble jaggu meg ustabilt. Og det er jo litt kjipt. Så med andre ord, det var jo litt forutsett at dette kunne skje. Hvis vi husker at det er for en ren, for et system med ren tidsforsinkelse, så er disse reglene ustabile. Og det systemet vi har her, det er et system med, det er ikke med bare tidsforsinkelse, men det er også ikke minimumfase, altså det er også en pol i høyre håndbane, som jeg mistenker er den som gjør at disse ikke er i stand til å håndtere det og føre til et ustabilt system. Så ja, man må være forsiktig med disse reglene. Her har jeg da puttet inn PEI-regulatorene i stedet. Så la oss se hvordan de gjør det da. Sånn ble det. Her ser vi at det i hvert fall ikke er total katastrofe. Om det er den beste innsvingningen, det kan jo for så vidt diskuteres, men det ser i hvert fall noe bedre ut i dette forstand. Litt store undersvinger, kan man kalle det. Altså vi når så vidt opp, og så får vi noen innersvinger før vi så går sakte mot responsen. Men det er i hvert fall ikke ustabilt da. Så neste på listen, det er jo da lukket sløyfe-metoden. Så da har jeg satt integraltiden til 1000, så essensielt skrur av integralleddet og derivatleddet til 0. Så har vi denne her ekstra lille derten, som sagt, da, for å sørge for at vi ikke får problemer med derivatfilteret. Så vi starter med å teste KP er lik 1, for å se hvilken respons vi får da. Så den ser sånn ut. Vi har her en sprang helt opp til 1. Det trenger ikke å være det. Vi kunne tatt det mye nærmere 0, for eksempel. Men det har en liten, ikke noe stor forskjell i dette for denne metoden akkurat nå. Men det er helt tydelig, her må vi øke KP for å prøve å få til stående svingninger. La oss derfor prøve med verdien 5 da. Det ga oss følgende, det var i hvert fall bedre. Vi ser at vi begynner å nærme oss noen form for svingninger, men her må det fortsatt litt til. La oss prøve verdien 8 da.
Nå begynner vi å nærme oss noe. Skal vi ta da 8,5? La oss prøve det. Så der fikk vi noe som ser ut som det vi var ute etter. Stående svingninger. Skal det nå sies at jeg har juksa litt da, her, sånn at vi kom oss veldig fort til dette svaret. Men man kan jo tenke seg å sitte her og gradvis gå oppover, for man har jo ikke lyst til å sette på sånn at man faktisk får ustabile svingninger. Så man må gå sakte frem, og det kan være tidkrevende, i hvert fall hvis man har prosesser som har enda lengre og tregere dynamikk enn dette systemet her. Da sitter man der en stund for å greie å finne denne frekvensen, kritiske forsterkningen, unnskyld, som gir deg disse stående svingningene. Så jeg zoomet inn på tre topper. Og jeg påstår det at hvis vi da ser på avstanden mellom disse toppene, så fra hit til hit cirka, så der de gror bitte litt, ser vi, men det går greit, så er de sånn cirka 3,9 da, kan vi si. Det gir oss da også denne kritiske periodetiden 3,9 og kritisk frekvens 8,5 som vi da kan bruke i Ziegler-Nichols-tabellen. Så la oss regne ut da en PID-regulator ved hjelp av den tabellen. Så det påstår jeg at hvis vi setter inn det, så får vi følgende parametre. La oss kjøre systemet og se hvordan responsen blir. Sånn ble den. Ikke katastrofal, men jeg vil påstå vi har forbedringspotensiale. Her kan vi nå, det er nok ikke helt den her typiske 1-4, altså denne her har nok ikke en fjerdedel amplituden til denne, men kanskje sånn tilnærmet. Men det er i hvert fall ikke en katastrofal respons som vi fikk da med sprangresponsmetoden. Da er det Åstrøms relé-metode som gjenstår da. Vi skal kjøre den som en manuell variant. Vi har ikke automatisert den, men det er som sagt mulig da, men da trenger man litt ekstra logikk. Så vi da skal starte med et relé med amplitude 0,1 og denne hysteresebredden 0,001. Bredden på den som sagt, den velger du som da den må være større enn den maksimale amplituden på støyen du kan ha, sånn at vi ikke får at vi endrer for et sprang i pådraget på grunn av at vi endrer fortegnet på avviket på grunn av støyen alene. Så det er da tanken med denne. Vi vil gjerne ta den så liten som mulig, så vi da ikke ødelegger for mye med tanke på den estimerte kritiske frekvensen. Så først vi må til Simulink og skru over til, nei, ikke til sprang, til sånn. Da går vi, her har vi via reléet, og da hele veien og rundt. Trykker jeg da på play, så får følgende respons. Tja, det var ikke det vi var ute etter, men det jeg har gjort feil her, at du ser, jeg har glemt å endre pådraget. Vi skal nå anta at vi jobber rundt null. Jeg bruker en overføringsfunksjon i Simulink, så det får jeg ikke lov til at jeg starter prosessen min oppe her. Så da må vi anta at vi skal jobbe rundt arbeidspunktet 0. Så jeg må flytte referansen min ned hit da. Så hvis vi gjør det, da går vi sånn, og så setter vi den her, sier at vi jobber ved 0,001 da. 0,1, bare for å da ha sånn at vi ikke får avviket er eksakt lik 0, siden vi ikke har noe støy som vil ta oss vekk fra det. Så la oss prøve igjen nå da, se om det funker da. Det så litt bedre ut. Så bare for disse knøttsmå amplitudene, 0,1, det er den røde vi ser her, ser vi avviket nede der, og vi ser da litt sånn, ikke så lett å se den epsilon-forsinkelsen, men den er der at vi har denne bredden i hysteresen. Men uansett så får vi disse svingningene, vi ser her om spranget, de er jo da litt skjevfordelte kanskje, på grunn av kanskje litt vel stort et sprang, men det ganske fine. La oss prøve å øke denne reléamplituden, bare for å gjøre disse litt tydeligere og gjøre amplituden litt større relativt til referansespranget vårt. Hva med bare å sa den til 1 da, for enkelt skyld, nå ser vi at vi får oscillasjon eller grensesvingninger for mindre, så da vil vi regne med at vi får det for den nå. Og det er såpass lite pådrag at vi får ustabilitet, det er lite sannsynlig. Sånn ble da responsen. Det ser ikke så verst ut det. Vi ser vi får noen litt sånn raske bytter her helt i starten, før vi da går over og får disse grensesvingningene. Så det vi da må gjøre, vi må lese disse verdiene, så vi vet allerede hva denne amplituden er det. Pass på ut pådraget vårt, reléamplituden. Så det vi trenger, vi må finne da høyden på disse grensesvingningene, og ikke minst periodetiden, så enten fra topp til topp her oppe, eller for den vel fra topp til topp her da. Så med god hjelp i dagens forelesning, så tror jeg kanskje det at amplituden her, den er sånn rundt røffelig 0,17. Skal vi se på det. Det kan vel stemme ganske bra, ikke det? Eller kanskje det er lettere å gå bort hit for så vidt. Det er sånn cirka stemme eller sånn ish, ikke sant? Så kan vi også da være lengden her.
legger det litt på skjermen min, derfor går det litt tregt. Den var da som cirka 3,7, og det tror jeg kanskje du kan si, sier deg enig i, gjør du ikke det? Så å bruke den formelen for å finne kritisk frekvensen, altså kritisk frekvens er lik 4 ganger D, altså den reléamplituden, delt på pi ganger A, altså amplituden på grensesvingningene. Og ut fra det, så, og den Sigler-Nichols-tabellen, så fikk jeg følgende sett med parametre. La oss se hvordan de funker på systemet. Hadde jeg glemt å endre referansen til at den skal sprang til 1, da, og det normalt sett så gjør vi jo bare det her rundt arbeidspunktet vårt, men siden det er et lineært system, så spiller det ingen rolle hvor vi setter referansen vår. Ulineært system, en helt annen sak, så husk på det. Uansett, her er da responsen fra denne metoden. Det ser temmelig lovende ut, det gjør det ikke det. Føler det at vi har litt raskere innsvingning enn vi hadde med sprangresponsmetoden med PI, og vi har litt mindre oversvinger enn hva vi fikk fra den andre lukkete sløyfe, Sigler-Nichols-metoden. Så det var ikke så verst, det er for en metode som er enklere, tryggere å bruke, med den ulempen da, at vi må bruke dette reléet, som kanskje ikke alltid er så ideelt. Så hvis du har lyst på en utfordring, så er det nå bare å prøve seg på å implementere denne, og rett og slett gjøre den automatisk, så som en autotune-metode. Du bare trykker tune om et ønsket arbeidspunkt, og den gjør jobben, velger parametrene for deg. Fin øvelse. Her kan vi nå forresten også se at her ser det ut som når vi får et sprang i pådraget, så får vi dette derivative og proportional kick, disse sparkene fra disse leddene, som kanskje også da hadde vært lurt å ta hensyn til i praksis, siden vi får et ganske stort pådrag. Det var det tilfellet for det andre også, men det er veldig verdt å nevne.